Brodammer kjører for den aller første gangen. Har vært trener på Ekerid I hele karrieren. 100 meter igjen til start. Løp 11. Vi I gang med Aksel Jensen som innløp 2020. Nummer 1, Tairos, løser bra. Uten bra kommer nummer 3, High Into The Sky, lengre 4, Sashai Mavei. Bak disse nummer 2, Ivan BR. Galopere 4, Sashai Mavei på den første svingen. 6, sikker idé med som fjerde. Kommer vi at redde. I en Tairos der fremme bak seg 2, Ivan BR. 6, sikker idé opp utenfor den. Stikker bena imellom gjør også nummer 10 Golden Rim ME. Det full fart på vei frem med 6 sikre. De kommer opp til en Tairos. De første fem de settes til 0-9-8. Runden igjen, Aksel Jensens vinnerløp. Med trykk fra 6 sikre de til en Tairos. 6 sikre de overtar av aksel Tairos. Utenrykk da nummer 10 Golden Rim ME. Annen utvendig 5 Alfa Scarlett RR og bak den 8 Clickbait. Tredje innvender 2 Ivan Bier bak den 3 High Into The Sky og deretter 7 Amiral Nick. 6 sekre det ut mot den siste langsiden I en Tairos ryggen. 10 Golden Dream ME opp uten blend, der 3 av 95 Alfa Scarlett RR, 3 innvendig 2 Ivan BR bak den nummer 3. High Into The Sky uten blend og til Clickbait, der etter 7 Amiral Nick, 1000, 12 blank. Med 6 sekre det fortsatt der fremme, 500 meter igjen til mål nå, Frode Hammer og 6 sekre det. Har bak seg I en Tairos uten blend, 10 Golden Rim, ME, han utvendig 5 Alfa Scarlett RR, bak den 8 Clickbait og bak den 7 Amiral Nick. Det 6 Ekyride på den siste svingen og lengt til 10 Golden Rim, ME I ledryggen 1. Tairos, han utvendig 5 Alfa Scarlett RR som har klart angrepet, deretter 8 Clickbait og 7 Amiral Nick. 6 Ekyride til på oppløpet, 6 Ekyride har en par lengder til 10 Golden Rim, ME, 5 Alfa Scarlett RR på vei frem. 6 Ekyride fortsatt sin lengder foran de andre. Vinner temmelig så enkelt 6, Ekyride, som vinner foran 5, Alfa Scarlett RR, 7, Amiral Nick. Ja, Amiral Nick satt sin.